Lørdagen 7. september klokka 16 så spiller Stjørdals-Blink hjemmekamp i andre divisjon mot Moss, den gamle storheten. Gratis inngang, gratis is til barna. Du må være her du også. Stjørdals-Blink spiller i dag i andre divisjon, men vi skal opp og i første divisjon. Stjørdal bokser over sin egen vektklasse. Til neste år så skal vi spille fotball over vår egen vektklasse. Møt opp alle stjørdalinger.